Hei og velkommen til en ny Clash Royale video der jeg tester deres dekk. Og i dag så tester jeg dekket til David. Og dette dekket består av prins, heks, piler, raseri, vakyr, kjempe, bombe og spydnisser. Så la oss gå rett inn i kampen. Jeg begynner lykke til, han skrev lykke til, jeg tar lykke til. Vi begynner med heks, spydnisser, raseri og ridder. Vi tenker at vi bare kjører ridder på den siden der. Bare for å få i gang det. Skal vi se hva han legger ut. Han legger ut så klart en slik en. Det er greit. Det er greit. Vi bare... Oi, oi, oi. Vi får bare ta bort litt ting-tang her. Skal vi se. Klarer vi å få bort teksten? Det gjør vi. Han kjører klart nissetønne på venstre side av tårnet mitt. Han får litt mer damage enn det jeg gjør på... tårnet hans, tror jeg. Skal vi se. Ja, han har gjort... ja, 56 mer. Nå har vi fått en, da, en... ridder, eller en etter. Der kommer hoggridder. Vi får prøve å ta ned hoggridden så fort vi kan. Vi har heksen på høyre side. Mens vi har spydnisser på venstre. Der kommer så klart vakyr. Vakyr er en veldig kjedelig ting. Jeg tror vi bare setter ut en kjempe der. Og så setter vi ut piler der, for vi har ikke noe annet å ta ut. Tenker at vi får prøve å dekke denne her med en bomber. Der var det nede. Er det vits å bruke raseri? Vi prøver slik. Bare for å få litt mer damage der. Fikk i hvert fall tatt ganske decent damage. Det gjorde jeg. Vi får ta den der. Der kommer hoggeriden. Vi må bare få bort den hoggeriden så fort vi kan. For den gjør ganske vondt. Den er i level 6. Nå håper jeg at jeg kan ta og spare opp litt XI her. Ok, han kjører en slik en. Jeg tenker at vi kjører kjempe foran der. Og så kjører vi den der, slik at den får lov å gjøre litt damage. Bomber, gjør jobben din nå. Rekker den her å gjøre jobben sin? Det er spørsmålet. Nei, det gjorde den ikke. Men det er greit, vi kan kjøre den. Og så kjører vi den. Bare for å... og så bruker vi den. Nei, det fikk... nå sløste jeg piler. Der da. Venstre tårn er nede. Venstre nå, tårn er nede. Nå disabler musen seg. Så det vil si at jeg har et problem. Det er kjedelig. Men, sånn er det. Vi kan ta og bare se hva han gjør. Vi kan sette ut kjempe der. Og så setter vi ut vår der. Og så kjører vi en raseri. Slik at høyre tårn går ned der. Så dette her var en ganske bra dekk. Han, bra spill. Tusen takk. Takk, takk. Jeg tenker sånn at jeg kjører litt fremover nå med kanskje ett runde, eller en runde som det heter. Litt på grunn av at jeg har litt dårlig tid for tida. Men gjerne kommenter nede i kommentarfeltet til nye dekk. Jeg vil gå tilbake til eldre videoer jeg har lagt ut for å bruke dekk der også. Husk at jeg har fått nye kort nå, så gjerne gi meg noe bra. Og ikke glem å like videoen, eller hashtag tomme opp, så jeg pleier å si kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på. Og så er det bare å abonnere hvis du ikke har gjort det, for det sitter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny video, og jeg beklager igjen for at det bare var en match. Ha det bra!